befinner oss i Mollendo, en by ved Stillehavskysten i det sørlige Peru. I dette området har den nasjonale evangelisk-lutherske kirken tre menigheter og noen aktive smågrupper. De store stillehavsbølgene trekker til seg mange turister i sommerhalvåret. Radiobølger kaller også på mennesker i Mollendo. Den nasjonale kirka driver en radio utifra den lokale menigheten i Mollendo, Radio JR. Jesus Reina, som betyr Jesus regjerer. Dette arbeidet er støttet av Norea. I radioen bruker mange ungdommer mye av fritiden si som frivillige medarbeidere. I tillegg er det en heltidsansatt i dette arbeidet. Langs strendene, like ved Mollendo, driver kirka også en leirplass. Mange mennesker kommer i kontakt med kirka gjennom radioprogrammene. Melquiades Soto er en av dem. Sammen med kona Leonarda har de begynt å gå i den lokale kirka etter å ha hørt på radio. For 8 måneder siden hørte jeg på radioen. Og da var det akkurat som at det var noe inni meg som sa jeg skal forandre meg. Det var det ingen i familien min som trodde på. Verken kona eller barna. Så ringte jeg til Raoul, som jobber i radioen, og spurte om å få snakke med han. Det førte til at jeg reiste til kirka der radioen er, og begynte å samtale med Raoul. Han tok meg etter hvert med i kirka, og nå har jeg gått der en stund. Dit har jeg også tatt med meg kona mi og barna. Selv om livet er en kamp hver dag, så er jeg glad. Así es, mediante el radio. Me tocó el corazón.